dag så skal vi være noe så sjeldent som en TV-kanal som besøker en annen TV-kanal. Det fordi at TV 2 de skal ha partilederdebatt. Det perfekt sjanse for oss til å snakke med alle partilederne og høre hva de vil med oss i Vestfold. Ikke minst hva de vil i det hele tatt. Veldig mye av debatten i dag handlet om eldreomsorg. Hva synes du den sittende regjeringen har fått til der? Jeg synes at det helt klart at de har ikke gjennomført løftene de ga. I tre valgkamper på rad har 12 000 nye eller flere sykehjemsplasser faktisk vært deres viktigste valgløfte. Det ser ut som at vi nå klarer å få 4500 på det tidspunktet, altså bare litt over en tredjedel av det som var lovet. Da, det er en utfordring, for vi trenger flere sykehjemsplasser i årene fremover. Hovedbildet er at det gjøres en veldig god jobb i norsk eldreomsorg, i pleieomsorg. Men det er jo ikke en unnskyldning, og for de menneskene som opplever at det svikter, at det ikke fungerer, at det mangler. Vi får heller bruke alt det bra til å inspirere oss til å gjøre noe med det som ikke er bra. Og så må vi fortsette å ansette folk, utdanne mer, lage bedre kompetanse. Vi vil flytte ansvaret til staten, slik at man får den samme retten til verdig behandling uansett hvor i landet man bor. Vi vil lovfeste retten til god omsorg, og vi vil ha bemanningsnormer, slik at vi får opp antall ansatte ved sykehjemmene. Samtidig så ønsker man jo å senke skatten på folk. Hvordan skal man kunne kombinere dette? Fordi Fremskrittspartiet også vil avbyråkratisere Norge, som koster skattebetalerne masse penger. Vi vil redusere andre overføringer som koster skattebetalerne masse penger. Så jeg har lyst til å minne om en ting til. Vi går med et solid overskudd, så vi har råd til bedre eldreomsorg. I lys av de spørreundersøkelsene som har vært nå, har dere gjort nok i løpet av de siste 8 årene? Det blir aldri slik at vi kan si vi har gjort nok, og det innslaget som har vært på TV 2 har gjort sterkt inntrykk på meg. Jeg sitter jo med ansvar for kommunene i stort, og for hver en som får et dårlig tilbud, så er det vondt å se. Og da må vi fortsette å gjøre det vi har gjort, nemlig å gi kommunene enda bedre muskler med økonomi, sånn at de kan tilsette flere folk, flere leger, flere sykepleiere, og flere fagarbeidere og helsefagarbeidere som kan gi en god omsorg. For det er mennesker det handler om. Både de som mottaker tjenesten og de som skal gi tjenesten. Det handler om mennesker, det handler om hender, det handler om hoder, det handler om hjerter som vi trenger i pleieomsorg. Det har blitt 24 000 flere ansatte, men vi trenger enda flere. Det andre er at vi trenger kompetanse. Altså vi trenger mer kompetente folk, ikke minst i forhold til demens, som veldig mange av de som er på sykehjem har. Og så handler det om organisering, fordi vi vet at veldig mange kommuner får det til. Røde Korshjem i Bergen for eksempel har fått fantastiske resultater ved å bruke noe så enkelt som musikk. Medisinbruken går ned, trivselen går opp, sykefraværet går ned. Så det er den type eksempel vi trenger mer av. Det er jo sånn at det er mye folk som vil fram nå. Så vi skal lobbyere litt, og så skal vi gjøre klar flere spørsmål. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Jeg måtte visst bruke pausen på helt andre ting, men nå er vi i gang igjen. En annen ting som ble tatt opp i dag, det er dette i forhold til skole. Hvorfor ønsker dere karakterer så tidlig? Fordi det er en tilleggsmålefaktor som elevene har godt av å få. Og det er jo sånn at vi som barn, så liker vi å konkurrere, og vi liker å få ærlige tilbakemeldinger, for det er det som vi kan korrigere oss i forhold til. Karakterer har ikke vært noe problem i Finland. Det er en av de beste skolene i hele verden. Selvsagt kan vi også ha karakterer i Norge, men det mener jeg er en bitteliten del av hva skoledebatten bør handle om. Den bør handle om hvordan vi skal få bedre lærere i skolen, hvordan vi skal redusere frafallet fra skolen, hvordan vi kan styrke yrkesfagene i skolen. Det er det elevene i hvert fall er opptatt av, og det burde vi snakket mye mer om i dag. Nå må vi oppføre oss anstendige, jenter. Ja. Nå skal vi... For det vi gjør er at du tar ansvar for vår anstendige, jenter. Hvorfor er du så imot å sette karakterer på elever fra ung alder? Fordi det er for tidlig å sette det på femteklassinger, da er de 9 eller 10 år gamle. Jeg er for karakterer i ungdomsskolen, jeg er for karakterer i videregående skole, slik vi har i dag. Men jeg mener at det er helt unødvendig at en 9- eller 10-åring skal komme hjem og si at jeg fikk 2 i matematikk eller 2 i norsk. Det tror jeg virker veldig demotiverende. Vi vet at barn på den alderen er veldig forskjellige. Noen er veldig modne, noen er ganske umodne. Og da er det for tidlig å innføre karakterer. Det kommer tidsnok i ungdomsskolen.
Vi ønsker at man skal få lov å forsøke hvordan karakterer er i noen utvalgte fag og på noen prøver og en terminkarakter. Og vi tror at det, i likhet med faktisk lektorlaget som i dag har skrevet innlegg og sagt at de mener også at den gradvisordningen er, det gir en bedre overgang mot ungdomsskolen. Per i dag så har jo ikke lærerne fryktelig mye tid per elev. Er ikke karakterer en god måte å se hvem som trenger mer hjelp på? Jeg tror at lærerne er de som er best i stand til å se det. Karaktersetting kommer ikke til å hjelpe dem til det. De skal gi vurderinger i dag. Vi har styrket rutinene for sånn vurdering. Det er lærerne jevnt over veldig fornøyd med. Og jeg synes at det vurderingssystemet som vi har i dag bør vi beholde. Det hjelper ikke disse elevene å bli utsatt for karakterer tidligere enn det de gjør det. I idretten så er det jo sånn at man venter til de er 12 år før man konkurranseutsetter barn for å unngå frafall og for at det skal være moro. Hvorfor skal man konkurranseutsette dem tidligere i skolen? Alle barn tåler å få en ærlig tilbakemelding som de kan ta med hjem og som de kan måle seg selv i forhold til. Dette har vist seg å være godt i andre land som har prøvd det ut. Men det vi først og fremst må gjøre er å bruke ressurser på å bedre kvaliteten i skolen. Og da må vi gjøre noe med lærerkompetansen, vi må få bort frafallet, vi må styrke yrkesfagene. Tenk deg mange snekkerlærlinger som opplever at de ikke får den relevante utdanningen som de tok det snekkerfaget for. Vi må gjøre det mer relevant. Vi må gjøre det mer interessant å komme ut på arbeidsplassen og få praksis. Og da må vi også gjøre noe med arbeidsgiveravgiften for lærlinger. Da håper jeg i det minste du er blitt litt grann klokere, for det kommer også til å komme massevis av dette her videre fram til valget. Det begynner jo å bli siste innspurt nå. Men vet du hva? Vi er klare for i dag. Vi ses.